Nå skal jeg vise deg funksjonen Select Answers i Mentimeter. Jeg går bort og velger Select Answers. Og kort fortalt, folkens, dette her, det er bare et alternativ til Kahoot, som du sikkert kjenner ganske allerede. Det er en quiz der vi stiller spørsmål, og så må brukerne svare haka av de riktige spørsmålene i quizen. Jeg går inn, skriver inn spørsmålet ditt, hvilken av disse regnes som SRS, og så må jeg gå inn og skrive alternativer. Hvis du trenger flere alternativer, så trykker du bare på Add, og der kan jeg skrive inn et fjerde alternativ. Så må jeg gå inn, og så må jeg markere hva som er de riktige svarene. Og her går det an å ha flere riktige svar. Og i mitt tilfelle så er det Kahoot og Mentimeter som jeg merker som de riktige svarene. Så kan jeg gå inn her, og så kan jeg legge til hvor lang tid brukerne mine får i forhold til å svare på spørsmålet. Husk på, hvis du bruker dette her i online-undervisning, så er det ofte delay i overføringen, så da trenger man mer tid enn hvis alle sitter i klasserommet. Tenk også på at det kan finnes personer med lærevansker der ute, som bruker lengre tid på å lese spørsmålene enn andre. Så jeg vil kanskje gå opp i hvert fall til 20 sekunder her, før jeg går videre. Her har du muligheten til å legge på musikk, hvis du ønsker det, og så har du mulighet til å vise hvem som vant etterpå. Hvis du vil ta vekk konkurranseelementet, så har du muligheten til å ta vekk leaderboard her, slik at ikke det vises for kursdeltakerne. Nå setter jeg i gang min presentasjon og trykker på present oppe til høyre. Da har jeg kursdeltakernes oppmerksomhet, og da trykker jeg på enter for å gi de spørsmålet. Klokka teller ned, og der går spørsmålet ut til deltakerne. Klokka går nedover. Vi ser en klokke som teller ned nederst på skjermen. Jeg ser nå at tre deltakere ned til høyre har svart på spørsmålet vårt. Statistikken kommer opp når tiden er over, og der er tiden over, og her har vi de tre svarene som kom inn i denne gjennomføringen, og vi ser at to av de er riktig, og ett av de er feil, og de riktige markeres med grønn hake, og de feil vises med rød hake. Husk på at det er viktig å gå igjennom de feil alternativene. For eksempel her så er det en som har svart Padlet, og da må jeg si at Padlet, nei, det er faktisk en brainstormingsprogramvare, og du får ikke tilbakemeldinger slik som du får i Mentimeter og Kahoot. For det er jo noen som har svart det feil svaret og trodde at det var riktig, og da er det viktig i forhold til deres læring at du forteller hvorfor dette alternativet er feil. Og hvis du tok med leaderboard, så kan du nå klikke på neste slide, og da vil du få opp rangeringen over hvem som fikk flest poeng. Og her er det jo sånn at jo raskere man svarte, jo flere poeng fikk man. Og her ser vi at vi kårer Sonja som vinner.